Hettar Mikael. En oeffektiv søva enda I borden til honom I morgon. Ta ujer I taimond fyrtøyna. Hetta var ein stjóri og ein understjóri. Stór allmenn organisasjon, nekva millioner futjalån og alt det her. Tøy hadde vært og kanna imest sunnanfjørs. Lengan arbeidsdag. Mennene var svenskjer og trøtter. Tatar hadde stegva av og kjøpt en hotdog og en Cocio. Holdt 17 snusar en grannskoðari seg fram til en hotdog og en Cocio I rockskapnen. Det skulle kannast. Kjøtla. Av nøkron grannskoðaron, løgfrøyngon og skrivaron. Varst du hvordan jeg var tog mye folk brukte å kanna og diskutere en hotdog og en Cocio? 44 timer. Hva heldur du? At det en true story. Alt kan effektiviserast. Det sier Mikael. Og jeg får stemme på han.